5,2 kvadratsetningene. Hva blir x pluss 3 opphøyd i andre? Det kunne være fristende å ha sagt at x pluss 3 opphøyd i andre var x i andre pluss 3 i andre, altså x i andre pluss 9. X pluss 3 opphøyd i andre må bety x pluss 3 ganger x pluss 3. Ganger jeg ut disse parentesene, så får jeg x ganger x, som er x i andre, pluss x ganger 3, som er 3x, pluss 3 ganger x, som er 3x, pluss 3 ganger 3, som er 9. Jeg får altså x i andre pluss 6x pluss 9. Dette er noe helt annet enn det jeg foreslo her oppe, så la oss bare sette inn noen tjukke røde streker over det, og håper vi aldri ser det igjen. For å slippe å gjøre denne utregningen hver gang vi har et uttrykk av denne typen, så skal vi komme frem til å lære oss noen enkle formler vi kan bruke. Hvis jeg helt generelt sier jeg vil finne hva a pluss b opphøyd i andre er lik, så er altså det a pluss b ganger a pluss b. Først får jeg a ganger a, som er a i andre, pluss a ganger b, altså ab. Så får jeg b ganger a, som må være det samme som a ganger b. Og til slutt b ganger b, som er b opphøyd i andre. A ganger b pluss a ganger b, det blir 2ab. Så jeg får a i andre pluss 2ab pluss b i andre. Dette er det vi kaller første kvadratsetning. A pluss b opphøyd i andre er lik a i andre pluss 2ab pluss b i andre. Denne skal vi lære oss å bruke som en formel. Hvis jeg for eksempel skulle regne ut x pluss 5 opphøyd i andre, så er altså her x det samme, den som heter a i formelen, og i stedet for b så har jeg et femtall. Først a opphøyd i andre, det blir i dette tilfellet x opphøyd i andre. Så kommer 2 ganger a ganger b, altså pluss 2 ganger x ganger 5, og så til slutt pluss b i andre, altså pluss 5 i andre. X i andre, så får jeg 2 ganger x ganger 5. Rekkefølgen når vi ganger sammen tall har ingen betydning, så dette er like mye 2 ganger 5 ganger x. Og 2 ganger 5 ganger x, det må være det samme som 10x. Og så til slutt pluss 5 i andre, som er 25. Med litt trening så vil en kunne gå direkte fra det uttrykket og til det ferdige uttrykket. På helt tilsvarende måte som med første kvadratsetning kan vi gange i sammen a minus b opphøyd i andre. Og da vil vi se at vi får a i andre minus 2ab pluss b i andre. Dette er det vi kaller for andre kvadratsetning. Den fungerer voldsomt likt. X minus 2 opphøyd i andre. Først a i andre, som i vårt tilfelle blir x i andre, så minus 2 ganger a ganger b, altså minus 2 ganger x ganger 2. B er altså 2. Og til slutt pluss b i andre, som må bli 2 i andre i dette tilfellet. Minus 2 ganger x ganger 2, det er det samme som minus 4x. Jeg får x i andre minus 4x pluss 4. Så har vi også uttrykk av typen a pluss b ganger a minus b. Hvis jeg prøver å regne ut dette, så vil jeg si at jeg får a ganger a, som er a i andre. Jeg får a ganger minus b, som er minus ab. Så får jeg b ganger a, som må være det samme som a ganger b. Begge er positive, så det blir pluss ab. Til slutt får jeg pluss b ganger minus b. Det må bli minus b i andre. De to leddene i midten vil slå hverandre ut. De blir til sammen 0. Minus ab pluss ab. Så vi ender opp med å få bare a i andre minus b i andre. Dette gir meg et eget navn. Vi kaller det
tredje kvadratsetning, og har altså formen a pluss b ganger a minus b er lik a i andre minus b i andre. Dette er strengt tatt ikke en kvadratsetning. Det mest korrekte navnet på akkurat denne er konjugatsetningen. Et eksempel på den vil være at a pluss 3 ganger a minus 3 er det samme som a i annen minus 3 i annen, altså a i annen minus 9.